Og da er vi da på oppgave 1,10 på side 10. På A. Finn koordinatene til B og C. B har jo koordinatet minus 3,2, og hvis jeg går på egenskaper her, jeg er litt plaget med høyreklikkingen på musa, så viser jeg både navn og verdi på de punktene. Hvis jeg nu drar den her litt til siden, så ser du at det står B er lik minus 3,2. Det samme kan jeg gjøre med de andre punktene. Sånn. Og den er litt vanskeligere å... Ja, der. Så drar den her ned igjen. Så går det på navn og verdi. Så da har jeg funnet koordinatene til de punktene. Er du enig i Isabels påstand på oppgave B? Punktene med samme fortegn på begge koordinatene må ligge i første eller tredje kvadrant. Ja, hvis du setter et punkt inn i første kvadrant, så vil x være pluss. Og y er pluss. Hvis jeg setter tall i denne punkt i tredje kvadrant, så vil y være minus og x være minus. Så det stemmer. Oppgave B. Ja, det stemmer. Emil mener at et punkt med en negativ og en positiv koordinat bare kan ligge i andre kvadrant. Stemmer det? Hvis vi i andre kvadrant, så vil x være minus og y være pluss. Så det er riktig. Men det finnes en kvadrant til der det ene koordinat er pluss og det andre er minus. Og det er nede i fjerde kvadrant. Så det vi kan si til han Emil sin påstand er at nei, det er ikke riktig på siden. Nei. Det stemte ikke. Det var da